Nå skal vi snakke om en ny serie som har begynt på Max, nemlig Norske Rednecks. Det her handler om norske originaler som nekter å omgås det de kaller vanlige folk. Nå skal vi møte ekteparet Gunn Berit og Vaine, som møttes på svangerskapskurs med hver sin partner. Nå, men de bestemte seg for heller å bli sammen selv, og nå koser de seg på fristedet sitt på hytta i Finnskogen, og slik løser de hverdagsproblemer. Se her. Det virker som sluket er noe feilplassert på badet. Vannet renner liksom ikke ut. Jeg tenkte bare skulle vise at det var nok fall. Det var bare sett igjen der, og så slipp igjen. Så det var ikke mangel på fall der. Jeg tror nesten vi må lage et nytt midlertidig sluk, jeg, frue. Funker som faen, dette. Tror jeg lager et til når jeg først er i farta. Faen, men mest genialt jeg har gjort i år. Jeg henger litt igjen der. Sånn. Da er vi kvitt vannet. Jeg ble født på en gård uten strøm og vann. Far min fiksa mat med garn og hagle. Dette fikk jeg med morsmelka. Jeg var 12-åring, så kjørte jeg med hagla på jobb. Og hagla hadde du der, for det som er så praktisk med traktor er at dyr er ikke redde for diesel, så hvis det dykker opp et dyr i veikanten, så trår det kløsjen sakte inn, og så blåser det huet av det. Så bruker det første halvtiden på jobb og henger opp. Det var Norske Rednecks som straks har premiere på Max. Janneke, tror vi dette blir en hit? Jeg gleder meg som et barn. Det er Honey Boo Boo bare på norsk. På norsk? Ja. Og Honey Boo Boo, det er den ultimate trash-serien fra utlandet som det koser vi oss med. Jeg synes det er veldig gøy at det mest geniale han har gjort i år er å skyte høl i badegulvet sitt med hagle. Ja, fint slutt. Han har blitt geniale han har gjort i år. Du kan gjøre det. Det bor i en brakke da, eller? Det er jo, du kan ikke skyte høl i gulvet og så renner vannet ned, liksom. Jeg snakket faktisk med produsenten av showet. Jeg spurte om det var tøys eller ikke. Det var ikke tøys. Det gjorde for å få et sluk på gulvet. Ja, men det gikk det igjen i kjellet. Det renner jo bare det i kjellet. Det funker fint på hytte. Pelle, kjenner du noen sånne folk? Ikke sånn akkurat. Nei, ikke heller. Har vi noen sånne i Stokke, Kolardområdet? Ja. Har vi ikke det? Ja, det tror jeg. Men nå må vi ha vel det? Det er nok sikkert, men... Vegard, kjenner du noen sånne folk da? Nå ringer Storm. Skal vi ta den? Nei. Storm? Ja. Kjenner du noen sånne folk, Vegard? Storm? Ja, det er redneck. Ja, jeg kjenner ikke, men jeg vet at det finnes. Du vet at det finnes? Ja, det er, ja. Altså, jeg, vi er fra Vestfold, alle tre. Ja, ja. Så de er der nede. De er der nede. Ja. Men nå har det jo vært mange gode, rare reality-serier. Hvem er deres favorittoriginal fra norsk reality, sånn all over? Ja, er det negativt ladet ord, original? Nei, det er gøy. Nei, da gjør du det bra i reality. Ja, det, er du redd for at de skal bli sur på det? Nei, vi har en kompis som er veldig glad i, som er reality-deltaker, så jeg tenkte... Hvem da? Staceman. Staceman. Ja, da må jo han være favoriten din. Ja, så klart. Ja. Staceman er original fra Paradise Hotel, kanskje men, det beste. Sa, for jeg tenkte litt på Elisabeth og Nancy. Elisabeth! Lisbeth fra Charterfeber i mitt hjerte. Men det er så lenge siden. Ja, men de var så bra. Det er helt nydelig. Fy faen, et eget show med dem. Hadde jeg digget det, liksom. Ja, Baileys og Vinnertipp. Ja. Baileys? Ja, men de sier Baileys. Ja. De koset deg med Baileys og røk, og de hadde liksom sånn... De sa røk! De sa røk! Og de hadde eget sånn rytme. De er sånn her, nei, vi kan ikke gå og bade nå, for da går vi helt ut av rytmen. Så vi måtte liksom røyke samtidig, og minst 20 og bad. De kunne ikke gå ut i vannet da, og det var kjempegøy. Fy faen for noen fantastiske folk. Konklusjonen må være, hurra for reality-originaler, og få Mai Lisbeth og Nancy tilbake på TV-skjermen. Heter hun Mai Lisbeth? Nei, det er jo Lotto da. Lisbeth. For Lisbeth det var, det var ikke bare Lisbeth, hun er på Lotto. Lisbeth og Nancy tilbake på TV-skjermen.